President, jeg tillater meg da å stille følgende spørsmål til arbeids- og sosialministeren. Det blir færre unge bygningsarbeidere, viser en ny rapport fra FAFO. Antallet nordmenn under 23 år som søker seg til bransjen synker, og det er dem som i størst grad forlater yrket. Bransjen selv viser til at det trengs flere faste jobber for at yrket skal bli mer attraktivt for unge. Mener statsråden flere midlertidige ansattelse og økt innleie er positivt for fremtidig rekruttering av unge fagarbeidere til byggebransjen? Statsråd Anniken Hauglie, vær så god. President, i spørsmålet vises det til en ny rapport fra, som FAFO har utarbeidet på oppdrag fra Byggenæringens landsforening og entreprenørforeningen Bygg og Anlegg. Rapporten viser at det har vært en sterk vekst i sysselsettingen i byggenæringen, og det er ikke overraskende at arbeidstakere fra EU-landet i Østeuropa har stått for en stor del av denne veksten. Det er mange unge arbeidstakere i byggenæringen. Gjennomsnittsalderen for arbeidstakere er 40 år. Til enhver tid er det om lag 5000 lærlinger i byggenæringen. Likevel er det riktig at det har vært en viss tilbakegang i de unges søkning til næringen, slik representanten viser til sitt spørsmål. Rapporten viser at dette er en utvikling som skjedde i årene fra 2007 til 2013, altså under den forrige regjeringens styringstid. Regjeringen har tatt en rekke initiativer for å sikre at yrkesutdanningene gir arbeidslivet mer relevant kompetanse. Vi har et nært samarbeid med partene i arbeidslivet om å styrke lærlingordningen og opprette flere læreplasser. Fra 2017 gjelder nye regler om at offentlige oppdragsgivere skal stille krav om bruk av lærlinger på kontrakter over en viss størrelse og varighet. Regjeringens politikk er at faste ansettelser skal være hovedregelen i arbeidslivet. Ifølge Statistisk sentralbyrås arbeidskraftundersøkelse er andelen midlertidige ansatte i byggenæringen 4-5%, altså langt under gjennomsnittet. Derimot har det vært en vekst i bruk av innleie av arbeidskraft fra bemanningsforetak over flere år. Det er forståelig at virksomhetene som har behov for å supplere bemanningen når konkrete oppgaver skal løses i et marked med svingende oppdragsmengde, men det er ikke ønskelig at innleid arbeidskraft for eksempel skal utgjøre hoveddelen av arbeidsstyrken på prosjekter. Partene i byggenæringen er også tydelige på at en utvikling i en slik retning vil virke uheldig på rekrutteringen av unge til næringen. Jeg har nå invitert partene i arbeidslivet til å delta i en arbeidsgruppe om ulike problemstillinger om dagens bruk av innleie. I første omgang har jeg bedt partene om å prioritere 2-3 problemstillinger som bør gis oppmerksomhet i det videre arbeidet. Formålet med dette arbeidet skal være å skissere løsninger og tiltak når det gjelder de problemstillingene hvor partene mener at det er behov for avklaringer. Takk, president. Dag Terje Andersen, vær så god. President, spørsmålet var, mener statsråden flere midlertidig ansatte og økt innleie er positivt for fremtidig rekruttering av unge fagarbeidere til byggebransjen? Det fikk jeg ikke noe svar på. Statsråd Anniken Hauglie, vær så god. Ja, det korte svar på det er nei. Dag Terje Andersen til andre oppfølgingsspørsmål. Vær så god. Ja, for da blir spørsmålet, hva vil statsråden gjøre med det, og hva vil statsråden gjøre med Stortingets klare beskjed om at statsråden skal redde opp i den nye ansettelseformen fast ansatt uten lønn imellom oppdrag. For jeg er glad for at statsråden innser at hennes politikk fører til at det færre ønsker seg til byggebransjen, men da blir jo spørsmålet hva vil de gjøre med det? Statsråd Anniken Hauglie, vær så god. President, som jeg sa i siste del av mitt svar, så har jeg nå invitert partene til å delta i en arbeidsgruppe for å diskutere problemer som knytter seg til innleie. Det er jo sånn at, som jeg også sa, at vi ønsker jo alle sammen at fast ansettelse skal være hovedformen i norsk arbeidsliv. Og så ser vi at det er en del bedrifter og virksomheter som fra tid til annen har behov for midlertidige ansettelser og for innleie. I dag er det slik at det er offentlig sektor som står for hoveddelen av de midlertidige ansettelsene. Byggenæringen er mellom 4-5%. Så spørsmålet vårt er jo, hvordan skal vi klare å både sikre at fast ansettelse skal være hoveddelen, samtidig som vi sikrer at de bedrifter og virksomhetene som fra tid til annen, på grunn av topper eller annet, har behov for innleie, får muligheten til det. Når jeg spør bedrifter nå, hva vil skje hvis man forbyr innleie, så sier de at det vil være alvorlig, svært alvorlig. Derfor har jeg nå, som sagt, invitert partene til en arbeidsgruppe for å diskutere problemstillinger som knytter seg til innleie. Og jeg ser frem til at arbeidsgruppa starter sitt arbeid, og så får vi se hva de kommer frem til da.